Jeg heter Torjan Bodvin, og jeg forsker i Havforskningsinstituttet. Og nå er vi et stykke ut i havet sørvest av Brønnøysund for å studere effekter av tareutråling på stortareområdene her ute. Fordi i dette området har industrien søkt en konsesjon til prøvetråling, og derfor så skal områdene testes ut i den som en del av det prøvetrålingsprosjektet. Per dag høstes det ca. 180 000 tonn med tare. Veldig mye av det foredles i Norge, sånn at omsetningen i Norge vil ligge på en størrelsesorden 1,2 milliarder per år. Vi har en enorm stortareskog langs norskkysten. Og det er viktig å dokumentere hvilken betydning den har for fiskebestandene. Både de som er viktige å fiske, men også de som er viktige i et økosystem tankegang. Og det er da vår jobb å dokumentere. Ja, en av de metodene vi bruker, det er fotobokser under vann som tar bilde av fisk. Og de tar bilde hvert femte sekund, og i løpet av 4 timers tid så får vi mange, mange tusen bilder som da kan analyseres, og vi kan telle opp antall fisk som har vært i området i den perioden kameraen har vært ute. En stim med sei. Det her er det nok, den der stampen blir for liten. Det første vi gjorde i prosjektet i 2010, det var å teste ut forskjellige typer garn, lyrgarn og så videre, sammen med lokale fiskere i Nord-Trøndelag. Og det viste seg det at for oss som skal prøve å fange mest mulig, så var trollgarnet ned i tareskogen det som fungerte best. Det er en kjempejobb og rense, men det er ingen annen metodikk som fanger så bredt størrelsespekter og arter som trollgarnet. Så det blir bra fangst i dag. En gang to blank. En blank, to blank? Ja. Det var enkelt. En del av det arbeidet vi gjør, det er å studere hvor gammel er tareskogen. Og hvor mye er det som gror på denne tareskogen? For disse småorganismene, de er en viktig del av det biologiske mangfold. Så derfor er vi ute i alle områdene og samler inn tarestilker. Vi bestemmer alle arter som gror på dem. Og det kan være enormt biologisk mangfold der med både dyr og planter. Vi sjekker også alder. Fordi her kan du lese alderen akkurat som årringer i stammen. Og det er viktig for oss, for da vet vi hvor lenge er det siden eventuelt denne tareskogen kom tilbake. Har den vært nedbeitet nylig? Og den type ting. Krabbeteinene, de skal fange krabber og hummer, det vi kaller 10-fotkreps. For det er en viktig ressurs i tareskogen. Og det er en av de tingene man stiller spørsmålstegn med, er hvordan tareutrålingen påvirker de dyrene som krabber rundt på bunnen. Prosjektet, spesielt det i Nordland, det er helt i starten. Og arbeidet i år, det går på å ha en utgangspunkt for alle våre senere undersøkelser. Så dette skal være det vi kaller for en baseline. Vi skal vite hvor mye fisk, hvor stor tare, hvor tett tare, hvor mye krabber. Og det arbeidet, det er det vi holder på med her nå. Så skal vi følge disse områdene, forhåpentligvis i 5, 6, 7, 8 år. For å se, er det noen effekt? Og i tilfelle, hvor lang tid vil den effekten være i tareskogen når man har vært inne og gjort en taretroll? Så det er hovedmålsettingen med dette prosjektet. Hvilken effekt har taretrolling? Og hvor lenge varer eventuelt den effekten vi måtte finne?